Ok, så da. Keiser og snøruke, det handler om... Ja, men din er mye mindre, da. Sånn. Stå der, da. Hei! Stå der, da. Hæ? Nei, jeg flytter ikke med, for jeg har lyst til å finne. Nei, ja, bare stå der, du. Ok. Den er litt slik. Ja. Nei, spikka! Faen da! Nå kommer ingen svar der. Åh, nesten da! Nå skal man se! Jeg begynner å bli sånn på drivst da. Vi må hjelpe landet. Merker du det, ass? Jeg står der da, så kommer jeg bort til det. Det som jeg sier meg er at det... Når jeg... Svinger den da. Så blir med... Nei, flytter ut sanningen da. Fann så. Ja. Ikke bry deg om det lille her. Ja, men du fucker om hele tiden. Jeg har ikke noe strøm. Jeg går noe greit. Fine, fine. Laughing. Jeg blir fucka av dine år. Nei! Nei! Du må ikke gi sånn gass! Det er så rått! Nå må jeg prøve å lande her, Sonne. Det er det.